Ofte så hevdes det at et godt fundament, det er nøkkelen til et topp sluttresultat. På vintertrening og løpetrening så er vi i den perioden, den er kommet nå, det er nå vi legger basis. Vintertreningsprogram handler om å tone litt ned. Det er løpsøkter, styrkeøkter som er snillere mot beina, mot ledd og mot kroppen. Det er perioder med fart. Litt lavere enn terskel, men rundt terskel. Og vi skal bruke nå en bolk med uker og trene basistrening. Når du skal velge treningsprogrammet ditt for vintertrening, så gjør du det under her. Da har du tre ulike program. 5, 10, halv og hel. Og så har du tre nivåer. Er du usikker på hvilket nivå du skal velge, eller hvilket program du skal velge, så går du opp her. Og så finner du i hovedmenyen «Finn mitt nivå», eller «Finn ditt nivå», og så kommer det en mail til meg der du har svart på noen spørsmål, og så hjelper vi deg, eller jeg. Vinterprogrammene, de varer hele vinteren, høst og gjennom vinteren. Når du har bestemt deg for en distanse og et nivå på et løp du vil jobbe mot, så tar du kontakt med løpetrening og din personlige online PT, så bytter vi program, og da blir det mer spissing mot den distansen du har valgt. Vi gleder oss veldig til å hjelpe deg gjennom vinteren og etter hvert mot 2020. En spennende sesong. Så da gjenstår det å si tusen takk og lykke til!